Hei, hei. Velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. Velkommen. Ok, da skal... Du har ikke noe liv, du. Nei, jeg har ikke det. Men jeg har rushen. Det har du. Oi, jeg skjøyt huet. Du skjøyt Meryl? Oi. Hvorfor skyter jeg huet? Jeg blir veldig svimmel av den first person-saken, altså. Ble det? Ja, fordi du går inn og ut veldig fort. Ja. Sånn. Og så var det han. Kom igjen! Bam! Kom igjen! Kom igjen! Han er ikke død! Der. Han fikk en kule i panna, så han er død. Vi spiller Metal Gear Solid Twin Snakes. Det gjør vi. Og vi, siste episode så avslutter vi med å prate om kvinnerepresentasjon i spill. Yes. I form av Quiet. Og her er hun ganske badass. Hun er jo ganske badass, det er det. Det er ikke spørsmål. Men vi skyter alle. Dette var ganske kul, fordi i eneren så måtte du jo skyte alle sånn i kroppen til den deva. Du måtte det. Her, ration, sånn. Ration! Men her så kan du jo bare sikte på huden, så dør du med en gang. Det kunne du ikke gjerne. Her måtte du skyte med kroppen som deva. Ja, måtte fordi... Måtte du sløse sånn 500 skudd. Jeg husker liksom fra originale eneren, du... Det er vel så mye vi fikk. Det er easy, vet du. Ja, det er easy. Og derfor så er det greit, for jeg la jo ikke akkurat det opp til deg på noen god måte når du har sånn 10% lifebar. På den sekvensen her. Nei. Oi! How smart! Nå tror jeg han hevner en granat. Ah! Yeah. Oi. Han var litt dårlig. Explosions! Han er ikke noen baseballspiller akkurat sånn. Han har ikke spilt så mye slåball på barneskolen si. Oi. Har ikke det. Ja, men jeg synes det er veldig kult sånn on a serious note da. Fordi Meryl blir på en måte forsa til å ta et valg. Hun blir forsa til å, ok, det er enten meg eller de. Jeg må drepe de. Ja. Og så har hun litt tanker om det nå etterpå, som vi ser. Det er jo ja, blod og gør overalt her. Press og X hun... to feel. Ja, press X to feel, ja. Og det liker jeg at de tar opp. Mm. Og så bare stikker det. Og nå kommer den kunne... There we go! Den, oi, husker oi. Den husker jeg veldig godt. Wee, wee, wee. Enhance. Enhance. Oi! Oi, oi. Liker det. Nice. Oi. Oi. Det er ganske tøft. Han der er fucking badass. Vi snakket jo litt om det før vi startet å spille med deg, Mattis. Mm. Om når du var 9 år og møtte på han for første gang. Yeah, man. Det gjør vi. Men vi kan kanskje snakke litt mer om det når vi kommer til han. Eller vil du prate om det nå? Du bestemmer. Du bestemmer. Du er esen. Ok, jeg synes vi skal prate litt om Psycho Mantis. Ja. Og kanskje gjenta litt det vi pratet om i sted. Ja. Hvor vil du begynne? Det er så mye å fortelle. Det er det. Kan ikke du fortelle litt om opplevelsen din når du var 9 år? Det kan jeg gjøre. Opplevelsen min var at jeg begynte å gråte. Ja. Første gangen jeg har grått med et videospill, det var grått av et videospill, det var av Metal Gear, som jeg kan huske. Og det var ikke at jeg var glad, det var ikke gledestory. Det var ikke det at du hadde empati med noen av karakterene, eller at det skjedde noe i storyen som fikk deg til å grine. Det var oppriktig det at du ble... Jeg ble redd. Du ble redd, ja. Jeg ble jævlig redd, da. Ja. Det med gledestårene og empati, det kom senere. Ja. Fordi jeg husker jeg gråt flere ganger, ikke nødvendigvis på den ene playthroughen, men over tid, da. Og nå får vi se ansiktet hennes. Sånn da. Og look, oi, oh, she's, sånn so, she's so cute. She's cute. Jeg gråt av redsel, fordi han Psycho Mantis, han vi ser her nå, han var og er jævlig skummel. Spesielt for en 9-åring, vil jeg tørre å påstå. Spesielt for en 9-åring. Han gjør så jævlig mye rart. Ja, han gjør det. Sånn som det her, se nå. Han bare sånn der... AFK, lol. Og så bare gjennom. Wow. Hva skjer med det, liksom? Det er horror-movie-materiale. Materiale? Horror-movie-materiale, ja. Yes. Totally. Så, og Snake bare... Dude, det er en flytende du der. What the fuck do I do? Mamma! Nei, han var veldig skummel. Bossfighten som vi kommer til senere. Ja. Den var kjempejævlig. Av flere grunner. Det... Hvis vi skal ta opp alt, så tar det veldig lang tid. Det fant vi ut i sted før vi begynte å spille inn. Vi satt ganske lenge og pratet om det. Vi satt vel en halvtimes tid og pratet om Psycho Mantis. Men det jeg egentlig kan si, det var jo det at han skremte meg veldig, fordi i spillet så er det sånn at hvis du trykker på en knapp, så går det inn i førstepersonsmodus. Mm. Det kan vi egentlig gjøre nå. Gjør sånn. Og da ser du den lille animasjonen, ser du den? Ja. Den har de tatt vare på i Twin Snakes. Okay. Det er en liten animasjon, kameraføringen går inn i hupen. Ja. Ser du det? Tjuff! Det gir mening. Tjuff! Det gir mening. Tjuff! Ja. Tjuff! Tjuff! We get the point! Ja, den! Den der. Den er man vant til i eneren. Den er også i eneren.
greia med det var at kan jeg plukke det opp? Nei. Man er vant til den kameraføringen der, og når man er i nærheten av Psycho Mantis, hvis man da trykker på den samme knappen, ja, så går ikke kamera inn i hodet til Snake, men det går inn til et annet hode, inn i, inn i andre sine øyne. Så du ser en helt annen synsvinkel? Ja, ja. Og så er det grønt. Det er sånn grønnskjær, sånn ekkelt, sånn spygrønt. Ja. Det er jævlig ekkelt. Ja. Og da får du inntrykk av at du blir observert av noen andre. Oh. Og det husker jeg, det er jævlig kult spilldesign, fordi jeg var ikke smart nok som nyåring til å skjønne det. Nei, nei. Men jeg skjønte at det var noe ekkelt som foregikk, men jeg skjønte ikke hva. Og det var litt sånn, ikke litt heller, det var veldig ekkelt. Og da husker jeg at jeg begynte å gråte. Det husker jeg var skikkelig ekkelt. Og jeg skjønte ikke hvorfor jeg gråt, men jeg husker det var skikkelig rart. Det er litt sånn rart å fortelle om egentlig også. Ja, men det er, jeg ser for meg at det er super creepy. Jeg skal bare komme med en digresjon. Ja. Du plukket opp en book. Ja. Hva i all verden er det? Du skal fortelle det. 2 av 5. Du kan lese det. Ok. Ok. Ja. Kan vi lese det? Jeg tror det. Skal vi det? Oi. Se der da. Girls and Gans. Yep. Det er alle mannfolk liker, vet du. Jeg har aldri skjønt den der. Nei, men ja. den kan du legge ut, og så kommer vakter og blir distrahert. Ah! Yep. Men det er også nytt for den remaken her, for det husker jeg ikke fra eneren. Det er ikke eneren. Okay, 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 det kom første gangen i toeren. Distrahere folk med pornoblad, ja. Mm. Det er typisk Metal Gear. Veldig James Bond. Veldig James Bond. Veldig James Bond. Nei, så Psycho Mantis, han var veldig skummel. Det kommer jeg aldri til å glemme. Og det får meg altså å tenke på det at jeg var vel, når jeg ser på det i retrospekt, så ser jeg vel for meg at jeg var vel litt for ung til å spille det spillet. Når du er 9 år? Ja, det var, jeg husker ikke. Jeg tror det var 16. Det er 16 på remaken, jeg tror også det var 16 på originalen. Ja, jeg tror ikke det var R-rated. Det kan jeg egentlig sjekke, fordi jeg har originalen borti her. Ja, du har det. Så jeg kan egentlig... Da prøver jeg å ikke dø så lenge. Ja. Bare bevege meg litt. Skal vi se, det er... Jeg holder på å falle ned lemmen. Det er 15-årsgrense. Ok. Ja. Men det er stor forskjell på 9 og 15 år. Det var 15 hvis dere ikke hørte det. Ja, det er stor forskjell på det. Det er det. Så, nei. Du kan også åpne skapet forresten. Du kan det. Ja, da trykker du på action-button som var Y. Jeg sliter så veldig med... Den var låst. Den var åpen. Og hvis du... Masse C4. Og hvis du lener deg helt inn i skapet... What? Du har ikke sett det før, heller? Nei! Det er ganske kult. Det her minner meg litt om Outlast, plutselig. Yes, veldig Outlast. What? Det er litt artig, for Outlast kom jo etter det her, så det blir heller Outlast med Metal Gear. Ja, det blir jo det. Det blir jo det. Du skjønner hva jeg mener. Ja, ja. Vet du hva? Jeg vet egentlig ikke hvor jeg skal gå og hva jeg skal gjøre, så jeg gir kontrollen tilbake til deg. Åh, dæven, det var en kort gjennomføring. Jeg sa at jeg bare skulle prøve å ikke dø mens du var borte, det klarte jeg jo. Jeg holdt på å falle ned den ene lemmen da. Du gjorde det? Ja. Det hadde vært så utrolig moro hvis du faktisk datt ned inn, og så kom jeg tilbake og sa sånn, åja, du er død. Åja, her ga jeg deg 10 sekunder med playtime, og så hadde jeg allerede klart å drepe meg, liksom. Det hadde mest sannsynlig skjedd. For de som ikke kjenner meg veldig godt da, og for de som kjenner meg godt, de vet jo veldig godt om det her. Jeg er en ekstremt klønete person. Ja, det er du jo, det er jeg enig i det da. Både, holdt på å si, den fysiske verden, men også i spillverden. Jeg kan kløne til ting som faen er, altså du så jo det i starten, hallo. All over the place. Mm. Så jeg og kjæresten min, vi er jo kløne begge to, så vi burde egentlig hatt... Dere er veldig søt sammen da. Ja, takk for det. Ja, det er dere. Hvertfall hvis det er søt å være klønete. Ja. Vi burde jo hatt den der mest sinnssyke forsikringen for kløner. Ja, det burde egentlig hatt den. Kløneforsikring fra Freif. Kløneforsikring som bare det. Fra forsikring til noe helt annet, skal vi fortsette fra der vi er nå i neste episode av Kanskje vi gjennomfører? Det gjør vi, og jeg åpner neste episode med å fortelle en liten anekdote. Tusen hjertelig takk for at du sjekket ut dagens episode av Kanskje jeg gjennomfører. Sjekk meg også ut på social media. Instagram, Facebook, Twitter og Twitch. Sjekk det ut øverst til høyre, og gjerne abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det allerede.